I oppgave 3.3 så skal vi begynne å plotte grafer i x- og y-koordinatsystemet. Og funksjonen vi har oppgitt er f av x er lik 2x minus 3 med definisjonsområdet minus 2,5. Så husk da at vi har ikke lov å gå utenfor her. Oppgave A, plott og lag en verditabell. Egentlig omvendt, vi begynner med å lage en verditabell. Så da lager jeg en sånn tabell bortover her, og så er det x, og så er det f av x. Når du har oppgitt et verdi om, en definisjonsmengde, så start gjerne med x lik minus 2 da. Start i helt i enden, så minus 2. Hvis minus, x er lik minus 2, så det blir minus 4, minus 3, det er minus 7. Så bare hopp til neste punkt. Jeg kan velge hvilket punkt jeg vil her. Mellom minus 2 og 5, jeg velger punkt, så da har jeg noe første punkt da, det er her. Da har jeg funnet et punkt her. Minus 2, minus 7. Det neste punkt for x er minus 1. Hva må f av x være da? Jo, 2 ganger minus 1 er minus 2, minus 3, det er minus 5. Så det blir da cirka her. Sånn. Så det blir minus 5. Neste punkt er x lik 0 for eksempel. Da får jeg minus 3. Ok, så det blir litt... Her har vi et punkt. Kan bruke en annen farge, kanskje. Sånn. Neste punkt, for eksempel 1. Da er 2x minus 3, det er minus 1. Så det er da her. Neste punkt, 2. 2 ganger 2 er 4, minus 3 er 1. Så da er det kommet opp hit. Og nå ser dere hva slags funksjon dette skal bli. Det skal bli en linje som forventet. Men la oss skrive opp verditabellen. 3 er 3, 4 er 5, og 5 er 7. Hei, hvordan regner du i dette der? Jeg tok det jo ikke her en gang, jeg bare skrev dem ned. Så jeg vet jo at hvis det er 3... Så er det 3. Hvis det er 4, så er det 5. Hvis det er 5, så er det 7. Hva slags logikk var det jeg brukte? Jo, jeg vet at når jeg går en enhet langs x-aksen, så går jeg to enheter opp. Så stigningstallet her er 2. Det er det som kalles for stigningstallet. Så her har vi linja. Men husk, den går ikke ut forbi 5. Og den går ikke ut forbi. Så den grafen her fortsetter ikke den veien, og den fortsetter ikke den veien, fordi definisjonsmengden er minus 2 til 5. Så dette var oppgave A. Når dere skal tegne en linje, så er det egentlig nok bare med to punkter. For en linje bestemmes av to punkter. Men, for sikkerhets skyld, så skriv ut noen flere. Kanskje ikke så mange som vi har tegnet her, men nok i hvert fall 4 punkter. Ta det. Stigningstallet, det husker vi, det er det tallet som står foran x-verdien i en linje. Så vi vet at stigningstall A er like 2. Men vi skal finne ut dette her ved regning, og da er det noe som heter topunktsformel, hvor vi da tar to punkter, og så regner vi ut differensen mellom y-verdien og differensen mellom x-verdien. Så ta for eksempel et punkt her, som er da 4, 5, og så tar det punktet her, som er da 3, 3. Stigningstallet kan vi nå regne ved at vi tar differensen her, og differensen her, og tar det tallet og deler på det tallet.
Så dette her kalles gjerne DF, og dette her kalles DX med delta. Jeg sa D, men jeg mente delta. Vi vet at det er tallet 2, men la oss nå regne det ut. Så vi kan si at A er lik, og nå har jeg to verdier, nå tar jeg Y-verdiene. Så jeg skriver gjerne Y2 minus Y1, delt på X2 minus X1. Men Y, det vet vi nå er f av x, så vi kan skrive f av x. F av x i punktet 4 minus f av x i punktet 3. Dele på x2 som er 4 minus 3. Hva får jeg? Jo, f av 4 det er 5. Minus 3. Og 4 minus 3, det er 1. Og 5 minus 3, det er 2. Delt på 1, som er lik 2. Så jeg brukte topunktsformel for å regne ut stigningstallet. Og jeg valgte to vilkårlige punkter på linja. Kunne vært hvilken av dem. Hvilke to punkter. I hvilket skjæringspunkt skjærer f av x y-aksen? Vi skal regne ut, men vi vet at det er minus 3. Hvorfor det? Jo, for det er sånn vi tolker en linje. Husk, generelt, så er det at f av x er lik ax pluss b, hvor a er stigningstall, og det er skjæringspunkt på y-aksen. Så det er en utrolig viktig ting å huske. Ikke glem den tolkningen av en linje. Så vi vet at skjæringspunkt på y-aksen er lik minus 3. Ja, det er jo minus 3, og x er jo 0 da selvfølgelig, men det er det som ligger med skjæringspunkt på y-aksen. Hvis vi skal regne ut nå, så vet vi at når vi treffer y-aksen, da må x være lik 0, så hvis vi regner ut f av 0, så finner vi skjæringspunktet. Ved regning da vet vi at skjæringspunktet er gitt ved når vi setter x lik 0. For det er da han skjær y-aksen. Da er det x lik 0 her, og da er det den skjær y-aksen. Setter vi inn her nå da, så får vi 2 ganger 0 minus 3, som er 0 minus 3, som er lik minus 3. Så det var også vist. Og så skal vi da finne ut hvilke punkten skjær x-aksen. Men det er det punktet hvor y er 0, altså hvor f av x er 0. Så vi setter f av x skal da settes lik 0, så det blir 0 er lik 2x minus 3. Setter vi 3 over, så får vi 3 lik 2x. Deler på 2, så får vi at x er lik 3 todel. Så da har vi regnet ut de oppgaver A, B, C og D.